Torgeir om at det var veldig uformelt dette her, så jeg tror vi gjør det sånn også. Jeg skal fortelle litt først om meg selv, tenkte jeg. Si litt om hvem jeg er. Og så skal jeg si litt om fabrikken vår. Og så har jeg tenkt å fortelle litt om hva vi driver med, hva som er de viktigste sakene som vi jobber med litt sånn i det daglige, egentlig. Jeg tar gjerne spørsmål underveis, hvis det noe som har noe. Eller så er det bare å ta det på slutten, hvis en ønsker det. Litt om meg selv først. Jeg er fra, ikke fra denne siden av fjorden, men fra hans siden av fjorden. Jeg er fra Lærdal. Jeg er oppvoksen på Jøsno i Lærdal. Jeg er 33 år gammel. Jeg har studert på Ås, på det som da var UMB. Jeg har tatt en master i industriell økonomi der. Der var jeg ferdig i 2010. Og etter at jeg var ferdig der, så fikk jeg jobb i det som da var Stabburet, som nå heter Orkla Foods Norge, som produksjonstrainee. Og da ble jeg sendt til fabrikk i Skien, der det største konkurrenten til den fabrikken, den ligger på Kaupanger. De produserte saft. Så det var Funlight og Nora Saft som ble produsert der. Så der var jeg, først som trainee, og så som produksjonssjef. Og etter cirka 3,5 år med pendling, for meg og samboeren min, så var det greit. Han var i Oslo. Da flyttet jeg til Oslo og fikk meg jobb på hovedkontoret til Orkla, og jobbet der på innkjøp med emballasje og emballasjeutvikling, og som prosjektleier innenfor vareforsyning ut mot ulike fabrikker da. I Orkla. Så har det jo skjedd litt på vegen. Jeg har fått meg to små. Jeg har blitt mamma til Nils i 2015 og Ivar i 2018. Så jeg var i permisjon i fjor. Kom tilbake i april i år. Vi flyttet hit, jeg og Eirik og Nils, til Sogndal i 2016. Da fikk jeg meg jobb her som fabrikksjef ved Nortura Sogndal. Det var eneste grunn til at vi flyttet, var at vi hadde, at jeg hadde fått den jobben. Eirik hadde ikke jobb, og vi hadde ikke barnehageplass eller noen ting. Men alt har ordnet seg. Så det gjør det som regel. Men jeg hadde jo aldri trodd at jeg skulle få denne jobben, så jeg ble jo litt sånn presset til å søke og han jeg bor med, for vi ville jo hjemme da. Han Eirik, han er fra Årdal, så vi hadde begge to lyst hjemme til Sogn. Så når den muligheten kom, så måtte han jo gripe den da. Og det har ikke angret sekund på. For nå er jeg da altså fabrikksjef ved den fabrikken her, Nortura Sogndal. Vi er ca. 60 årsverk. Vi er 6 administrative stillinger, og da tenker jeg på slike som meg og andre i leiergruppa. Resten av de ansatte, de er i drift. Så de jobber direkte med produktet våre. Vi er jo en del av et større konsern, Nortura, som er et samvirke, eget av bøndene. Og Nortura, da er vi over 5000 ansatte i hele Norge. Vi har mange anlegg rundt forbi, og det er ulike typer anlegg. Vi her i Sogndal med en ren foredlingsfabrikk. Det vil si at vi hverken slakter eller skjærer. For dere som har vært lenge i Sogndal vet at det gjorde vi tidligere. Men det ble lagt ned for en god tid tilbake, og det ble flyttet før det. Så per i dag så er Førde vårt nærmeste slakte- og skjæreanlegg. Så vi mottaker råvaren derifra, men også fra andre Nortura-anlegg. Da får vi råvaren inn i blokket på ca. 10 kilo, og så foredler vi det videre. Og det vi lager, ja, vi er med, så det skal få sende rundt og få smake litt. Vi lager spekepølse. Det er hovedproduktet våre. Vi har utrolig mange forskjellige typer, og det vil jeg at dere skal vite, for dette er ikke så mange som vet og er klar over, men alt, når dere finner en favorittsalami eller siliana-pakke i butikken, så er den laget her i Sogndal. Det er ingen andre i Norge som lager dette produktet. Det er laget her. Og det er vi jo selvsagt veldig stolte over. Vi er stolte av produktet våre, og ja, så det er... Det er viktig. Jeg tenker at vi kan sende rundt den, så er det bare å
smaker den som ønsker. Nei, vi er som sagt få administrative stillinger, og siden vi er en del av det større konsernet, så er sånne type funksjoner, produktutvikling, det vi kaller kategori, økonomi, HR, alt det ligger sentralt. Så han som, vi har en da, som driver med produktutvikling på spekepølse, og han sitter på hovedkontoret i Oslo. Det ligger på Løren i Oslo. Men vi er jo selvsagt aktivt med, men han har hovedansvaret da. Alt av prøveproduksjoner som blir gjort her nede av oss da. Så vi er med på arbeidet. Volumet vårt, ja, ca. 1800 tonn spekepølse. Og så har jeg ikke nevnt det nå, men vi har også pinnekjøtt. Det er ikke en ubetydelig del av anlegget vårt det. Det er ca. 600 tonn. Rekner med at mange har etter en god julemiddag med gilde pinnekjøtt, helst påsen her, for den er laget her nede i Sogndal. Alt de kan finne i butikk av den er laget her. Og det er den største, dette her er volumvarianten til gilde. Gilde har jo også noen gourmet-varianter som er pakket i sånn skål, og der er det blant annet gol og tynsett som også lager noe av det da. Men hovedandelen av pinnekjøtt blir laget her i Sogndal. Og det som dere sikkert skjønner da, så er vi jo en ganske sesongtung bedrift. Pinnekjøtt, det etter vi jo ikke hele året, selv om jeg skulle ønske vi gjorde det. Så gjør vi ikke det, og vi har startet pinnekjøttsesongen vår i midten av juni, startet den. Da startet vi det første som er saltet inn, og vi pakket det siste i rett før, ja, overgangen november-desember er vi ferdige. Så det er et godt halvår der med ganske stort trøkk. Og det er kanskje flere her, det er jo veldig mange som har vokst opp på denne siden av fjorden som har vært innom på anlegget her nede. Jeg vet ikke om det er noen som har vært ferievikarer på Nordtura, eller? Ja, der har vi en, vet du. Ja. Så det er mange som har vært innom av oss, og vi er jo, siden vi er så sesongtung bedrift, så er vi også avhengig av mye vikarer. Så når vi er på det høyeste da, i sesongen så er vi godt opp under 100 personer på anlegget. Yes. Er det noen spørsmål til dette? Jeg tenkte som sagt jeg skulle si litt om det vi jobber med og det som er viktig for oss egentlig i det daglige. Ja. Og det er jo først og fremst HMS. Sikkerheten til våre ansatte, det er for meg og for oss nummer én. Det aller, aller viktigste for meg, det er at alle som kommer på jobb nede av oss, skal gå like friske og hele hjemme til sine. Og vi har jo, siden vi er en del av det her store konsernet, så er vi underlagt en del lover og regler, skulle jeg si. Og Nortura har en såkalt HMS-standard, som vi jobber etter. Da. Og den er basert på ulike lovkrav, men også Nortura sine interne krav. Og her er det da et kontinuerlig arbeid med dette, i tillegg til at vi får en revisjon hvert eneste år. Så det er en intern revisjon, så da kommer det andre fra andre anlegg og fra sentralt og sjekker at vi er på stell da, i forhold til det vi skal være. Og dette er viktig. Vi har i Nortura et såkalt nullskademål. Vi skal ikke ha noen skade på fabrikkene våre. Og der er vi ikke, det kan jeg si. I fjor hadde vi 4 skader nede på anlegget vårt. Og det er ikke alvorlige skader. De er på jobb at det er kjapt, men det er likevel en skade for mye. Men det vi jobber med i det daglige, da, og for å unngå disse skadene, det er jo at vi selvsagt skal etterleve denne HMS-standarden, men vi må jobbe med å se på det som på en måte er under isfjellet, faktisk før det har skjedd noe. For når det skjer en skade, eller det vi kaller en HMS-hendelse, at noen sklir og dette på noe vannsøl eller hva det skulle være, så er det for sent. Da har det skjedd noe. Så vi jobber med det vi kaller farlige forhold, altså før det har skjedd noe. Observerer du at det er vatten på gulvet, eller i verste fall oljesøl, så rapporterer vi det, og vi rydder selvsagt opp. Slik at ikke neste mann bak deg kommer og potensielt kan sklire. Det er en veldig viktig del av det vi gjør hver eneste dag.
I tillegg når det gjelder HMS så det jo dette med å selvsagt sjaure den enkelte medarbeider. Vi har fokus på det at alle er like viktige for oss. Det ikke noen som mer eller mindre viktige. Og vi har høyt fokus på dette her. Og det viser seg jo igjen, jeg håper i hvert fall at det tenkt på det, i den tilstedeværelsen vi har da. Eller sykefravær, sagt motsatt. Vi har en tilstedeværelse som ligger på rundt 97%. Så det betyr at vi har ca. 3% sykefravær. Og det vi selvsagt veldig glad for og fornøyde med. Og jeg håper og tror at det vi jobber med her, at det resulterer i det målet. Da. Så det viktig. Jeg kan jo til slutt nevne litt når jeg på dette med HMS, dette med miljø og det som rundt oss. Det ser dere jo på hvordan fabrikken vår ligger i Sogndal. Nå reiser jo den andre store, eller den har reist, den andre store produksjonsbedriften har flyttet her fra sentrum. Så nå er vi det ene stat, og det klart at det er jo krevende å være plassert sånn som vi gjør det. I forhold til at vi har mye bostad rundt oss, da, bostadområder rundt oss. Men jeg er jo såpass... Jeg er såpass ærlig skulle til å si med både meg selv og andre at skulle vi ikke få lov til å være der nede lenger, for å si det sånn, så er jeg redd for at da bygger ikke Nortura oss opp på Kaupanger. Da blir det sentralisert, Østøvet. Så det er kjempeviktig for meg å jobbe for at vi får lov til å være der med her i bygden. For ellers så er jeg redd ikke går lenger. Så det er viktig å nevne. Og vi ønsker selvsagt å ha et godt forhold til naboene våre. Vi jobber jo selvsagt med dette med røykeprodukt i varer. Det er jo sikkert de aller fleste sett. At vi har utslipp av røyk, og som ikke er farlig, kan jeg si. Det er ikke noe skummelt med den. Og vi jobber med dette med støy. Vi er jo et industriområde, sånn at vi må hensyn til naboene våre når det gjelder dette med støy, selvsagt. Så det er jo viktig. Noen spørsmål til dette? Det lukter godt. Ja, sant det gjør det. Jeg også synes jo det. Ja, nei, det er jo av og til at jeg har ungene mine i nottsetter, så kommer kjørene ned og så tenker, åh, nei, i dag står vindretningen feil. Og da møter jeg røyken når jeg kommer ned, og det, ja, vi vil jo helst at det skal trekke ut ved fjorden. Det er jo det som er det ideelle for oss. Det er det. Jeg kjøpte moss og der lukta det mosse lukta det ene. Ja, den er verre. Ja, det er et godt poeng. Helt sant. Det neste, og det som faktisk er liksom, nå går jeg i den rekkefølgen vi faktisk, når vi har møte og vi snakker om det vi driver med, så er det i den rekkefølgen her, det er HMS først, og så er det kvalitet som er nummer to for oss. Og det er selvsagt kjempeviktig. Vi skal levere de beste produktene med rett kvalitet hver eneste gang. Og for å passe på at vi gjør det, så har vi også der en del standarder vi følger. Der har vi en sånn internasjonal standard som vi følger, som heter BRC. Og vi er også BRC da sertifisert, som det heter. Og dette er en internasjonal standard som blir brukt over hele verden for å kvalitetssikre matvarer. Og her har vi ekstern revisjon. Så her er det et eksternt firma som kommer inn og reviderer oss en gang i året. Og det er som regel rundt mars, og det er alltid litt, sånn, litt spennende når de skal komme, for det er... Ja, vi jobber jo selvsagt med dette her, men en kan jo, jeg skal ikke si en kan være uheldig, men de finner det meste da, for å si det sånn. Så, ja. Kan vi ta sammenlignet med en ISO-sertifisering? Ja, det kan det. Ja, det er sammenliggbart. På kvalitet? Ja, det er sammenliggbart. Ja. Nei, så den revisjonen er alltid spennende, men der er det sånne karakterer, og der ligger vi stort sett på A og B. Og det er blant de høyeste karakterene. Du kan vel få dobla også. Så, men vi ligger høyt der da. Så det er vi selvsagt glad for. Vi har også interne revisjoner her for å sikre at vi er klare for den eksterne revisjonen. Da. Vi følger selvsagt strengt hygieneregime. Du som har vært i ferieuka nede av oss vet at det ikke bare å gå inn sånn som vi står og går nå.
Det er klesskift, det er håndvask, det er hårnett. Og det er ganske strenge rutiner rundt når du skal inn i produksjonen og inn i pakking. Og i tillegg så har vi jo kontinuerlige kvalitetskontroller, både kjemiske og sensoriske, med på alt med ferdigstille, som vi sier, alle pølser som blir ferdige av oss, de smaker med på før vi sender det ut. Det gjør vi hver eneste veka. Så vi har, og det er sensoriske dommere som er trent for å smake og lukte og sjå. Så det er viktig for oss. Og det er jo, som jeg har skrevet her, målet vårt er jo at vi skal levere det beste produktet hver eneste gang med rett kvalitet. Noe rundt dette? Kjører på, jeg. Til slutt så tenkte jeg skulle si litt om noe vi har drevet veldig mye med nå siste, spesielt siste halve året, og som jeg går inn i et år der vi skal drive veldig mye med dette her med som omhandler lean, eller kontinuerlig forbedringsarbeid. Er det noen som kjenner til begrepet lean? Hør du før? Ja. Det er jo viktig for oss. Det er i ulike... Hva skal jeg si, ulike måter forsøkt innført på fabrikken tidligere med litt blandet hell. Det skjønner jeg jo kanskje siden vi kommer med en ny runde. Men vi er valgt ut nå, Sogndal er valgt ut nå som pilot, som vi kaller det, i Nortura, til å delta i et prosjekt som Nortura har valgt å kalle Smart Industri. Og der har vi med oss SINTEF, SINTEF Manufacturing, så det er en representant derifra som er med oss og skal jobbe med dette her, har jobbet et halvt år med det nå og skal jobbe det neste året da. Og det går på, det er jo det bildet nederst her viser jo litt den utfordringen vi står overfor, og grunnen til at vi må jobbe med forbedringsarbeid. Vi kan ikke bare fortsette som vi gjør i dag, for da går ikke det veldig lenge. Vi er nødt til å forbedre oss, og vi er nødt til å ta ned kostnadene. Og det er sånn at det er tøff konkurranse i spekematbransjen. Vi er ikke markedsleier. Vi har en konkurrent som er større enn oss. Men det betyr at vi utfordrer i markedet. Og jeg ser på det som kjempepositivt, fordi det er mye lettere, kan jeg vel si, å være utfordrer og skulle komme bakifra og angripe, for å si slik, enn å være den som må springe foran. Så, og dette er på flere områder, er Nortura markedsleier, for eksempel på grillpølse og på pålegg, så er Gilde store. Og der har en litt andre utfordringer, med å klare å holde den posisjonen. Da. Men vi utfordrer og har alt å vinne. Så i det arbeidet vi har satt i gang nå, så har vi startet med at vi i leiergruppa har satt oss ned og sett litt på hvor er vi hen, hva er status i dag, på ulike områder i fabrikken. Vi har satt oss, det er vi sier, noen ganske hårete mål frem til 2025, som vi har nå brytt ned da, for mål for 2020. Og der har vi også sett på en hel ramse med tiltak som vi skal gjennomføre for å nå disse målene våre. Og det målet vårt er jo at vi skal være konkurransedyktige i markedet, og vi skal skape framtidens spekematfabrikk. Vi er jo i dag en veldig tradisjonell fabrikk. Vi har ikke veldig mye fancy utstyr, om jeg kan kalle det det. Det vi har som blir omtalt mye er jo de berømte robotene våre fra Rocket Farm. Så de er vi jo veldig stolte av og veldig fornøyde med. Men vi har veldig mye manuelt arbeid ellers i fabrikken. Veldig mye håndtering opp og ned og flytting og trøkk og ja, mye. Så her er jo målet at vi skal øke, vi skal selvsagt bli større, vi skal få et større volum, vi skal samtidig ta ned kostnadene. Og for å gjøre dette så er vi nødt til å jobbe smartere og ikke fortere. Så her er det, for å være litt mer konkret, så har vi nå satt i gang to prosjekt.
Ett som driver i spekepølseproduksjonen, der vi faktisk lager pølsene. De i gang der med å se på hvordan vi kan gjøre det på en mer effektiv måte. Og så har vi satt i gang et prosjekt, et forbedringsprosjekt på en pakkelinje, da, den en av hovedlinjene våre på spekepølse. For å se på hvordan vi kan øke opp i tiden, altså få gjennom mer spekepølse fra 7 til 3, som arbeidstiden vår der nede. Så dette kjempespennende. Nå har vi med oss Sintef Nora gjennom dette året nå som kommer. Og målet vårt jo nå at vi skal jobbe med dette gjennom året. Og så det jo dette her som kanskje den største utfordringen. Og som nok også grunn til at en kanskje ikke har lykkes helt med dette tidligere. Så dette noe av det vi må jobbe mye med. Og som vel en av mine større utfordringer fremover. Nettopp hvordan skaper vi kultur for at vi skal gjøre ting på en litt annen måte. Skaper kultur for forbedringer. Så her vi litt sånn, han som med oss fra Sintef, han har veldig mye bra sånne plansjer. Så jeg tok med en derifra. Der det jo, ikke han Asterix da, eller er det Obelix? Jeg kan ikke det si det. Hvor skal du? Jeg skal holde et møte med karene mine for å motivere deg. Står med alle, ja. Hva skal du bruke alle de våpna til? Motivere deg. Og det kanskje ikke helt måten å... Jeg har ikke tenkt å gå ned i fabrikken med slegga liksom for å få til dette her. Jeg tror det er de tingene som jeg har forsøkt å sette opp på siden her som jeg tror vil være viktige faktorer i arbeidet fremover. Og i disse grupperne og det prosjektet som nå er startet, som jeg nevnte, så er operatørene selv som er med, og som gjør arbeidet, som er med og fremskaffer fakta, hvordan er det i dag, hva kan vi gjøre med det, få opp tiltak, prøve ut nye ting, og så videre. Så å involvere og gi ansvar er en kjempeviktig viktig del i det, og gir deg eierskap til det. Og så er det noe med å få noen seire, og klare å vise til at dette faktisk har en betydning for oss, og selvsagt å gi anerkjennelse for det arbeid som blir gjort. Så dette er for å lykkes med det som dette her, så tror jeg det med å skape den kulturen blir helt avgjørende. Og det er jo det vi ser nå. Som sagt så har dette vært gjort, det har vært gjort forsøk på dette her tidligere her nede, men vi har ikke lykkes. Det ble kjørt noe liknende prosjekt i 2012, var det vel. Så, men nå jobber vi på en litt annen måte. Vi har startet på en litt annen måte. Vi har og litt mer fokus på det som jeg nevnte til slutt her da. Så dette er veldig spennende. Ja. Det var egentlig det jeg hadde sånn på presentasjonen min. Så da, nå har jeg bare pratet, vet du, men... Er det noen spørsmål eller lurer på noe? Har jeg dekt det du etterspør? Ja. Påvirker dere råvarekosten? Eller er det en del av natursystemet, så det må dere bare ta det dere får i pris og den type ting? Vi må ta det vi får der. Så det vi kan gjøre noe med, det jo selvsagt lønnskostnader, altså effektiviteten vår. Også er det svinn. Med å svinne gjennom prosessen i ulike former. Så det jo i all hovedsak de to tingene som operatørene kan påvirke, da, kan du si. Og så har vi jo selvsagt en del indirekte kostnader som vedlikehold, bygg, energi, som ikke, det er jo ikke lite det heller, men det er ikke så lett for operatørene å påvirke. Da. Så i all hovedgrad så er det faktisk lønnskoster og svinn som er påvirkbart for operatørene, ja. Ja. Du nevnte det her med areal og altså det at fabrikken ligger i et settingsområde. Betyr det at du trenger mer areal? Ikke at det må ryddes, det er masse boliger der. Ja, nei, altså sånn som det ser ut nå, så nå har jo med, det er jo sånn at felleskjøpet, der de ligger nå, det er jo kjent, så de skal jo flytte.
Och det är där de ligger idag, det är en del av vår tomt. Så vi har, när de reiser nu så får vi den tomten, för att säga sånn. Den har vi framlagt till dig. Så att där har vi mer areal att spela oss på. Så sånn som det ser ut idag så är det inte behov för något större utvidgning, nej. Och med detta här vi jobbar med här ska ju också göra till att vi ska kunna bruka det arealet vi har, för att säga sånn. Vi ska inte måtta bruka mer, men vi ska få igenom mer volym då på det vi allerede har. Men det må få freda det. Det må vi. Och det är jag upplever inte något press på något vis, men du vet ju det att det jag har nämnt det till dig förr att det är viktigt för oss att vi får vara där med, för jag är så pass realistisk att det får inte mig vara där så ja. Jag ska inte säga att det är ingen tur att göra det, så helt bestämt, men det ja. Jag tror att far var natur och ser att det är den tomten där har en stor värde, att det ligger mitt i centrum och i kallar effektivisering i naturen generellt, att de säger att då flyttar med fabriken och tar med vinst på. Men jag äger inte tomten. Nej, inte tomten. Nej. Den lägger mig eller det ja. Som jag äger inte tomten. Kan du säga tomten? Mm. Nej, Haglen. Som, ja, så det är ju allt nere på där egentligen. Är ju privat ägd då. Ja. Så det ja. Så det är inte något Nortura kan vinna på sånt sätt då. Men alltså vad som sker och det har ju helt säkert fått med rika det som har skett på Otta, inte sant? Och det är strukturdebatter i Nortura, det är det hela tiden. Och med är ju en av det kan man väl säga med en av två spekematfabriker då. Tynset är ju den andra som nu det har stått lite i media och sånt med har ju packat spekeskinke för Tynset nu i en periode och nu är ju de packelinjen blivit flyttad. Den sista blir faktiskt flyttad i dessa dagar. Tatt ner i morgon. Så med de är nu specialiserat på spekeskinke och lite grann pinnekött har jag också. Och mer specialiserat på spekepölse och pinnekött. Och det är ingen av anläggen, varken dig eller oss skulle ta sig som utan att göra några stora grepp klarar att få in det andra sitt volym, om jag kan förklara det sån. Så det är inte gjort i en handvändning på något att flytta då. Men som sagt strukturdebatt är det hela tiden, så det måste man leva med. Det må med, dessverre. Først vil jeg bare si at du er utrolig viktig formidler. Ja, takk. Jeg har et spørsmål. Ja. I forhold til, du ser at det vekster frem en underskog og veldig mange nye produksjonsverksender i små skala. Mm. I landbruket, og det er jo igjen på så positivt. Men hva slags vurderinger gjør dere i forhold til det, og hvordan skal dere eventuelt møte den konkurransen? Har du noen refleksjoner rundt det? Nei, altså dette der er nok mer et kategorispørsmål, skulle jeg si. Så jeg er nok ikke helt rett til å svare på det, men utifra det jeg vet, så er ikke det noe sånn tydelig strategi. Jeg har i hvert fall ikke blitt fortalt noen sånn tydelig strategi rundt akkurat det da. Jeg tror nok ikke den konkurransen er stor nok ennå, på en måte. Så vår største konkurrent sitter oppe i Trondheim og begynner på G. så vi har med liksom fullt fokus där då, i alla fall med här, men det är klart att när vi tar ut favor till sen såna översikter på salg och sånt, så är det ju något lite nere där på något, men det är så lite förlåt att det har inte varit det stora. Jag tror det är inte själv och liksom blir lite mer många spektra, för nu så har vi kanske bara 5 produkter, ja. Men det är ju det själv och kanske har någon liksom mer som mindre produkt som är lite mer sån Jag kan tänker du runt speciellt för att det jag hade med här nu, det var bara ett litet utvalg. Ja, det preciserade kanske inte gott nog, för det där var bara ett litet utvalg, för allt av det kan jag ju säga, allt av Sognemor. Ja. Inte sant? Blir lagat här nere. Pepperoni, hvis du ikke köper gilde pepperoni i sån påse. Hade inte bilder den. Jo. Ja. Sant? Alla varianter som är i sån påse då, som jag kallar det med gilde logo, den är lagat här nere. Så Sognemor, fjällmor, chorizo, pepperoni, rövinspölsa, ja. Så det är, och det är såna morrvarianter kallar man det. Och så har vi ju väldigt många i den salamigata
Alltså favoritsalami, så var det en favoritsalami minus. Siljana, ja, god mager med vanlig salami, med fårepølsa, med haugpølsa, med stabburpølsa, ja. Det er sikkert mye jeg har glemt også. Og så kommer det også noe, det kommer et par nye varianter nå, som jeg er veldig spente på da. En ny salami-variant som skal lanseres nå, vi følger sånne vindauger, som jeg kaller det, til butikkene. Så det kommer nå i februar, til det lanseringsvindauget der. Så det håper jeg med at det skal slå an da, at det skal bli et stort produkt. Ja, så, nei, så det blir jo jobba med, og det Siljana, den er jo blitt, den lenge var favorittsalami i den største varianten vår. Her i tidlig fjor var det vel, hvis ikke det var slutten av 2018, så tok Siljana over trona. Og den Siljana, den er faktisk ganske ny, den er ikke så mange år gammel, men den har blitt kjempestor. Ja. Så den er veldig populær. Så det, og det er jo moro at nylanseringer og nye produkter blir så store. Det er artig. Ja. Yes. Andre spørsmål? Tusen takk for inspirerende innlegg. Da vet vi hvilken logo vi skal lete etter. Ja, det er Gilde. Det er GD og rammen. De kan skjønne hvem de ikke skal velge. Ja. Som holder på å kjøre. Ja, tusen takk for det. Takk. Tusen takk til deg. Takk for meg. Det var veldig kjekt. I morgen så skal vi til Kaupanger sammen med Rocket Farm. Hvis det noen som har lyst til å være med dit, så skal vi fortelle litt om hvilke muligheter det for å automatisere prosessene sine. Neste uke så får vi besøk av ordføreren på onsdag her, som skal fortelle om statusen i kommunen. Og neste torsdag så skal vi til Balestrand, og da skal vi ha med kaffe Kjetil på litt smaking og litt grunde historie til Balestrandsbyen. Så kjekt hvis dere henger med videre, og så må dere bare gi oss tips hvis det er noe dere vil høre om utover våren. Flott!